Det var det jeg trodde jeg skulle drive med da jeg var liten. Jeg trodde jeg skulle bli profesjonell fotballspiller. Jeg trodde jeg skulle spille for Tottenham Hotspurs. Jeg røyk begge korsbånda i knærne mine da jeg var 19 år. Så jeg søkte meg sen inn på Norges Handelshøyskole i Bergen og begynte å studere økonomi. Å studere økonomi er temmelig kjedelig, så jeg måtte finne på noe annet. Så jeg og noen studiekammerater startet et band, og det var min første smak på musikkverden. Jeg lærte meg 3 gitargrep, og etter hvert så lærte jeg meg 2 til, så jeg kunne 5 gitargrep, og med 5 gitargrep så er du klar til å erobre verden og til å bli rockestjerne. Så jeg jobbet altså som aksjemegler og som finansanalytiker på et sted omtrent sånn som her. Der satt jeg og jobbet fra børsen åpnet og til det stengte. Og når det stengte så løp jeg ut på veien, dreit en drosje og dro til flyplassen. Og hvor jeg tok et flygplan til det stedet hvor bandet mitt var på det tidspunktet. Og så spilte vi konsert, og jeg gikk og la meg på hotellet mens resten av bandet gikk på fest. Og så tok jeg første flyet tilbake til Oslo og gikk på jobb. Sånn holdt jeg på i ett års tid. Da hadde jeg fått nok, og jeg sa til sjefen min at jeg måtte ha 6 måneders fri. Så jeg stakk rett og slett. Så jeg dro til Australia. Jeg tok med meg en laptop, og jeg sjekket inn på et hotell omtrent som det her. 5 uker senere så hadde jeg store deler av romanen ferdig. Den boken som skulle bli Fladdermusmannen, min debutroman. Snømannen er den 7. romanen med krimhelten Harry Hole. Over de siste 12 årene så har det forsvunnet kvinner i Oslo. Noe som for så vidt ikke er uvanlig, men det som er uvanlig er at hun har funnet en sammenheng. De har nemlig alle forsvunnet på samme dag som den første snøen har falt på det stedet de har forsvunnet fra. God lesning.